også hvor lilla det er, så du får til low end. Low mids for å merke. Ja. Stemme. Men har du sett hvor smidig rett i gang enn i nå? Ekstrem sånn skyt i røver igjen. Ja. Det mer sånn bomullsmids. Ja. Da det mer setter han mellom slaget, liksom. Da er det bare til å plugge han i. Fokuser! Så jeg la merke til når du setter stringene sånn, så føler du resonansen i gitaren litt bedre. Så nå har jeg inntil kroppen når du spiller, så resonerer hele skiten litt mer. Det er sånn jeg opplevde det. Det hadde jo forsterket den jævla høyt da, men det tenker vi ikke på. Ja.